Hei og velkommen tilbake til Detecting Telemark. I dag skal vi prate litt om det her med å ordne seg søketillatelser og litt tips og råd før man går og banker på døren til fremmede. Og du skal også få selvfølgelig litt info om hva du bør si og gjøre, men også de tingene du absolutt bør unngå å gjøre og ikke minst si. Noe av det første du bør gjøre når du har fått deg en metalldetektor og du har tenkt å ut og spørre om tillatelser, det er å sette deg inn i kulturminneloven. Det er viktig, ikke bare for at du ikke skal bryte loven, men også selvfølgelig fordi at du kan faktisk få en del spørsmål fra grunneier. Hvis ikke du kjenner kulturminneloven, så vil du bli parkert. Og da framstår du som en amatør. Og det liker du ikke. Og det gjør sannsynligvis ikke grunneier heller. Vær representabel. Det vil si, ikke møte opp med t-skjorter eller gensere som har provoserende tekst eller bilder. Så vær mest mulig nøytral. Når du nå har banket på døra og har tenkt å spørre om tillatelse, så for Guds skyld ikke møte opp med full påkledning. Det vil si, ikke ta med deg detektoren, ikke ta med deg noen pinpointer her, ikke noe vest, ikke noe påkledning i det hele tatt og masse kjafs, og i alle fall ikke en kniv. Ja, hei. Jeg bare lurte på... For det kan fort skremme grunneier. Og kan du unngå det, så ikke parker bilen for nærme inngangsdøren. Parker litt unna, sånn at du ikke står i veien for noen. Når du nå banker på døra og spør om tillatelse, så har du cirka røffelig 20-30 sekunder på deg til å selge deg selv. Så det som lønner seg er å øve inn en replikk som faller naturlig for deg. Men samtidig er det viktig å være rolig, se de øynene, og kanskje unngå å bruke ord som at du er ute til å leite etter skatter. Fortell heller litt kort om hobbyen, og anbefale gjerne din favoritt YouTube-kanal også. Min. Ja, og Edgar sin da, selvfølgelig. Du leter etter mynter, gamle knapper, og så videre. Og at du selvfølgelig vil gjerne vise dem hva du har funnet etterpå. Ofte så sier grunneier at de ikke er interessert, men det er greit. Du vil ganske fort se om grunneier er interessert eller ikke. Ser du tegn på at de er interessert, så fortell gjerne også litt om hobbyen. Hva dine beste funn har vært så langt, eventuelt hva du håper å finne. Det å få en tillatelse, det kan gå alltid fra 5 sekunder til en halvtime. For noen bønder er veldig glad i å prate. Men ofte så er det utrolig hyggelig, og du får også da greie på litt mer om historikken bak gården. Så ta til deg den kunnskapen du kan få fra grunneier. Og er først grunneier på glid, så spør gjerne litt mer om det er noen andre som har vært og søkt der før, om det har vært lagt på ny jord, eller hva som har skjedd opp gjennom tidene. Prøv å hente ut mest mulig informasjon. Det kan være ganske nyttig på sikt. Ja, noen dager er bedre enn andre til å spørre om tillatelse. Mandag til fredag, ikke stå og hamre på døra klokka 6 om morgenen. Det er ingen som liker. Mellom 9 og 11 er et ypperlig tidspunkt. Da har folk fått i seg både frokost, te og kaffe og alt det de måtte trenge. De fleste har faktisk jobb ved siden av å være bonde. I Norge er det dessverre slik at det er nesten umulig å drive en gård uten å ha en ekstra inntekt. Så ettermiddager er ofte bedre. Men vent da eventuelt til etter middagen. Det er ikke alle som liker å bli forstyrret under middagen. Alternativt er jo selvfølgelig da i helgene. Da er det som regel fritt fram, men du trenger ikke å stå og hamre på døra sånn klokka 6 om morgenen. Vent gjerne til de har fått i seg kaffen, sånn etter 9. Etter 9 er et passe tidspunkt. Typiske spørsmål du kanskje vil få. Hva er det du leter etter? Hva om du finner noe verdifullt? Hvordan deler vi? Eller er det mitt? Eller er det bare ditt? Du kan få spørsmål om hva eller hvilke konsekvenser får det for meg som bonde om du skulle finne et vikingsverd eller en vikingøks eller noe annet veldig gammelt. Alle disse spørsmålene her, og flere til, de må du regne med å kanskje få av og til. Og da bør du ha svaret klare. Så her må du være forberedt. Du må kjenne kulturminneloven, og du må vite hva du refererer til.
Det verste du kan oppleve er at du blir fullstendig parkert, at ikke du har noen svar. Det vil sette deg i et dårlig lys. Bonden eller grunneier vil miste tillit til deg. Jeg har også opplevd at bønder kommer med forslag om at hvis du finner noe gammelt, en vikingøks eller et sverd eller hva som helst, at det da skal ikke meldes fra om. At det er på en måte avtalen for å få lov til å søke der. Det synes jeg ikke du skal godta. Da takker du nei, og så går du videre til neste gård. Men før du går, så forteller du om, hvis du får sjans, så forteller du om hvordan det egentlig henger sammen. At ikke det får noen konsekvenser. Åtte. Ja. 40. Ja. 40. Hallo, det var Tor. Ja, hei du. Det er Oddbjørn Kåsien som ringer. Ja, hei. Du, vi er tre karer fra Grenland som er ute og finner områder til å søke med metalldetektor på. Og så har vi sett et jorde som du har, nedenfor den butikken, nærkjøpbutikken som ligger her. Ja, ja. Så lurte vi på, kunne vi fått lov å søke på jordene dine? Ja, bare å søke hen du vil her hos meg. Ja, så flott. Tusen hjertelig takk. Ingen problem. Ja da, det er bare hyggelig det. Det er nok veldig vanskelig for veldig mange å forstå denne hobbyen vi holder på med. Så desto viktigere er at du forteller litt mer grunnleggende om hvorfor vi gjør det, og hvorfor vi elsker det. Ja, intervjuet startet. Ja, intervjuet har begynt. Ja. Nei, jeg har jo holdt på med metalldetektor i mange år. Så hva på spørsmålet, sa du? Du kan jo begynne med å fortelle litt om hvordan det går fram for å søke om tillatelse, eller dette her med å ordne seg søketillatelse, da. Spør om tillatelse? Nei, det har jeg aldri gjort. Nei, det er jo bare å gå ut på, bare finne deg jordet, vet du, også. Og så ut og søke, og så ser du hva du finner. Hva gjør du da hvis bonden skulle dukke opp? Nei, skulle bonden komme og være rasende, så det hender jo det. Nei, da tar jeg beina fatt av, vet du. Ikke så ofte beinstrenger da, men i stort sett så går det bra, altså. Ja. Ja, hva sier du til bonden da, hvis han skulle komme overraskende på da? Nei, det hender jo han kommer i dialog da, vet du, med bonden. Og da gjelder det å være forberedt da, vet du. Så da... Det hender jo på spørsmål da, til hva jeg leiter etter, ikke sant? For da er det jo... Det er jo å si det så sant der da, jeg er jo en ærlig mann. Jeg leiter etter verdifulle mynter og ting fra vikingtida da, vet du. Og sånne ting. Men har du funnet noe som er innleveringspliktig? Altså noen kulturminner eller andre verdigjenstander? Ja, nei. Nå skal du høre at hvis bonden spør om hva som skjer hvis du skulle finne et vikingsverd, eller noe vikingøks, eller ja, noe vikingditt, eller vikingdatt, som det heter. Nei, da blir vi enige stort sett da, vet du, at det blir på en måte mellom oss to, da. At ja, det som skjer på det jordet her, det blir på det jordet her. Ja, ja da. Nei, jeg har jo finnet masse vikingting opp i de tiderne, og gullringer, og jeg har jo regnet museum, jeg vet du, på bakrommet her. Kan bli inn og se etterpå. Jeg har vikingsverd, vikingøks, jeg har vikingditt og vikingratt, så jeg pleier å si. Ja, og da. Nei, da skal vi gå inn og ta en titt da, kanskje. Da bare fullføre kaffen. Og så åpner ølen, bare jeg. Øl, ja. Ja, da. Kanskje en annen dag. Hva mer kan jeg si? Altså, jeg vil jo gjerne ikke si så mye da, siden mye av det jeg driver med er kanskje litt sånn on the dark side, som det heter. Så, men det her, det skal bare ut på YouTube, ikke sant? Ja, nei da går det jo bra. Sånn, ellers så får det bli med oss to, det vi har pratet om nå. Ja.
Nei, men da må jeg en tur på dass og pisse. Ja, da burde du vite alt hva som trengs. Så skriv en liten tale for deg selv, slik at du kan lett gå og banke på hvem som helst dør, presentere deg selv, se de i øynene og jeg er imot å drekke pølla, se de i øynene og presentere deg selv, og presentere hobbyen din, hvorfor du gjør det her, og hva du leter etter, og være en god ambassadør for hobbyen vår. Dette fikser du.